Valla bros, jeg er Line, og i morgen braker det løs hos Gaming Arena med 2-2-turnering. Kommer til å legge en link i description til streamen. Den kommer til å begynne sånn rundt 12-tida, tenker jeg. 12-1-tida begynner grenene, så da er det bare tune inn og se på noen av Norges beste spiller 2-2. Meg blant annet. Jeg og Choicy kommer til å lage en del, prøve å lage intervjuer og sånt, og lage en liten film derfra, men det får vi se hvordan det går, om vi gidder å filme så mye og sånt, for det blir mye spilling i tillegg. Men den er grei, da snakkes vi da. Ha det bra!